Fortsatt fin dag på øya Sodor. Alle lokomotivene jobbet hardt og lenge, og ventet ikke på noen stress. Den dagen kom Per tilbake. Han så at Håvard slo deg beskyldet ut. Jeg kommer aldri bli som deg, Per. Hvorfor ikke? Kanskje du må være her til at en av lokomotivene hjelper deg på arbeidet? Hva er det du snakker om? Jeg håver det blå lokomotivet. Jeg klarer mest uten at... Jeg bryr meg ikke, og nå skal jeg tøffe meg til alltid. Adjø, Lingo. Og Håvard tøffer deg våre. Ut fra fastlandet. Neste dag kom Kasper og andre hans. De skulle terge med Håvard. Hvem er de der? Jeg tror det er Håvard. Du kunder med deg. Er det Håvard? Kanskje vi skal sende han til skrapehaugen, eller? Nei, vi må være snille, har jeg hørt. Det er sånn det er å være snille folk. Egentlig så lurer jeg på om vi skal skyve han ned i Sølvdalen. Håvard fant som ingenting. Vi skal være snille og fredfulle mennesker. Vi er lokomotiver. Kanskje det var med han da? Er det han lokomotiver? Kanskje det er det Ståko. Håvard likte ikke at han ville vært tett. Så det kommer annet lokomotiv til å stoppe dette bråket her, som er... Patrick, kan du være så snill å stoppe dette bråket her? Så Patrick gjorde det han gjorde, og han fikk det andre av seg, Kasper, den tøffe dagåret. De andre av seg, Kasper, er litt av en rampe, gutter, eller hva? Slapp av. Jeg er jo rampen selv, men vi vet jo at dette er siste gang Håvard er redd, tror du?